nu, så vi kunne slutte med de klovnerier der. Men jeg skulle få glasset og flasken til at bytte glas, ikke sant? Ja, men det, men det går ikke. Ja, men se her er veldig lett. Først må du dekke til glasset sånn, og så må du dekke til flasken, og så må du gjøre sånn.